so onto my love rocket climb. Inside tank of fuel is not fuel, but love. Above us, there is nothing above, but the stars above. All systems gone. Prepare for down count. Velkommen tilbake til Level Up's guide til virtual reality. I dag skal to nye spill testes i jakten på de virkelig store VR-opplevelsene. Det første er nok mer et verktøy enn et spill, men jeg synes det er verdt å ta det med likevel. Tilt Brush fra Google er det du får hvis du spasserer inn i MS Paint, legger på en drøss med skinnende, glinsende effekter og bor inni hva enn du bestemmer deg for å tegne. Fra første sekund er det enkelt og intuitivt å bruke, samtidig som du fort innser hvor sært og utfordrende det er å tegne i 3D. Du har massevis av verktøy og valgmuligheter, og det er genuint moro å male hva enn som faller deg inn der og da. Og så supplere med så mye flammer og glitter og regnbuer du bare orker. En flinkere tegner enn meg vil også kunne lage noen flotte optiske illusjoner med akkurat Tilt Brush. Og jeg gleder meg til å se det bli brukt til den type kreativitet som man bare finner på internett. Det er kanskje rart å trekke fram et gratis tegneprogram i en serie som jakter på gode spillopplevelser, men Tilt Brush har faktisk blitt et høydepunkt for meg så langt. Jeg har fortsatt til gode å skape noe fint inni der, men jeg tviler ikke på at det finnes noen kunstnere der ute som virkelig kan bruke dette til noe stort. For ikke å nevne at du nå kan tegne tredimensionale peniser du både kan ta og føle på. Hvis du har et VR-headset og ikke hater å tegne, burde du rett og slett teste Tilt Brush. Så har vi Audio Shield. Et enkelt, men intuitivt rytmespill i VR. Du står på en scene utstyrt med et rødt og blått skjold, og skal til rytmen av musikken blokkere svære baller som kommer flyvende i din retning. Det er også det nærmeste vi har kommet et treningsspill hittil i serien. Jeg er hverken i god form eller spesielt god i musikkspill, så for å sitere Sir Davis Seaworth: apologies for what you're about to see. Vi må også være litt forsiktige med å spille av copyright av musikk her på kanalen, så when in doubt, Undertale. Konseptet med sine tre vanskelighetsgrader og skjoldtyper er enkelt og byr ikke på noe særlig dybde eller progresjon. Men det viste seg for min del å være morsomt over lengre tid enn det meste av det jeg har prøvd på Vive. Mye av grunnen til det er at spillet i tillegg til å ha et eget sangbibliotek er kompatibelt med all musikken du er i stand til å grave opp. Du blir definitivt sliten etter noen runder med Audio Shield, spesielt hvis du går for en perfekt score på de høyeste vanskelighetsgradene. Akkurat som minispillene i The Lab viser dette spillet at du kan få oppriktig tøffe VR-opplevelser uten å måtte tenke så veldig komplisert. Spillet koster 140 kroner, og for alle som har et OK musikkbibliotek tilgjengelig, synes jeg det gjør seg godt fortjent til den prisen. Jeg har blokkert baller i timesvis allerede, og har ingen planer om å gi meg med det første. Audio Shield burde du prøve. Ok, vi har vært gjennom et rytmespill, et tegneprogram, massevis av minispill og et helt OK byggespill. Men hva med de virkelig store opplevelsene? Det som i hvert fall jeg drømmer om når jeg tenker på potensialet i VR. Spill som tar deg med til en ny verden. Eventyrspill med historier og ekte utfordringer. I neste og siste episode ser vi på tre spill som prøver seg på nettopp det. Vanishing Realms, Call of the Starseed og Windlands.